Hallo, hallo! Gåsi? Gjesi? Oi! Jeg snakker. Jeg kommer en arm. Oi! Oi! Hallo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 gåser. Ja. Oi, jeg ser det. Det var så fjær ut av der. Gåsen hadde den gått rundt hele veien. Til en løggås da. Oi! Den ene vasker seg vingen sin. Ja. Oi! En pinne! Det var noen som kastet til. Jeg lurer på hvem det er. Kanskje det er en annen gøss. Nå vil jeg gå fram til meg. Oi, den ene gåsen. Hallo? Lille gås? Hallo? Nei, jeg skal gå ut og ut. Hallo? Nei, hei, Hjelp! Men det var jo artig da. Hallo? Gassi, gassi, gassi. Gassi. Jeg elsker gåser, jeg.